Ja, det synes jeg var gøy. Så har vi kommet til den delen av programmet som er elsket og hatet. Håkon Øye skriver. Ja, han skriver det. Jeg synes dere skal ta med Kasper Wikstad i dagens episode, og det er vi jo glad for å kunne gjøre. Kasper, du befinner deg i Frankrike, som du pleier å gjøre. Ja, jeg står her i Frankrike, som jeg pleier å gjøre, og da har jeg vel gjort jobben for i kveld. Og da, for jeg regner med at det er ikke noe tid til meg i kveld heller, så nå har jeg på en måte gitt i topp, ja. Det er ikke helt riktig. Vi har faktisk god tid til det, men Kasper, vi har satt av en del minutter. Så hvor i Frankrike er du, og hva har du gjort i dag? Og hvordan endte kampen? Jeg er i Lens. Kampen endte 2-0 til Tyrkia, og jeg har jo hatt en del ting egentlig på planlagt hver gang jeg har vært, men i dag har jeg faktisk... dere har tid til meg nå. Vi har all tid i verden, så hva er det du har å by på? Du, det var... det var innmari faktisk, vet du hva? Vi ser, her er det ingen å prate med. Ikke har jeg hørt noen historier i dag heller, jeg, faktisk, fordi at jeg hadde på mange måter ikke regnet med at det ble tid. Ja. Ja, men takk skal du ha. Takk for absolutt ingenting, Kasper. Takk for zero zilts, Nada. Nei, men gå og legg deg, du. Eller heng med den nye bestevennen din, Brede Hangeland, som du har kommentert med i dag. Det er greit, det. Det var ikke verdt, altså. Det var ikke verdt det. Det var altså ventet, at han skulle levere et eller annet helt kickass, og så er det ingenting. Det er veldig skuffende. Håper ikke Roy Hodgson skuffer like mye som Kasper Wikstad i dag.